Hei, Sand. Jeg heter Eivind Heretsvilla, og jeg skal fortelle litt om de to bøkene mine som jeg har gitt ut på Kommentum Forlag på Sandnes. Den første jeg lagde, det var den her Grisene som ønsket seg et barn. Historien om to griser som har forferdelig lyst på en liten unge, men ikke vet hvordan de skal få tak i denne ungen. Det ender opp med at de må gå rundt omkring på gården og spørre de andre dyra hvordan de gjør det. Og så prøver de på det samme, men det går ikke helt sånn som de har tenkt alltid, og ingenting ser ut til å virke før de til slutt kommer til et erfarent grisepar og får det ekte rådet som virker. Så har de fått seg en grisunge, og i bok nummer to, som nå kom ut i år, 2015, så har de denne grisungen sin, og de er glade og fornøyd, men de vet ikke hvordan de skal mate han. Han skriker og virker utilpass, og de må finne på noe. Da kommer grisemor med en idé. Vi går rundt og spør de samme dyra som vi spurte sist gang. Nok en gang, mye prøving og feiling, veldig løye, og til slutt finner de ut av det den gangen òg. Jeg jobber her på Somagård naturbarnehage, som jeg driver og har drevet siden 2001. Og som dere ser av bildene, så har vi med ungene rundt omkring med alle dyra, og da kommer det masse løgne spørsmål. Hvordan får de unger, hva skal de ha til mat, hvor sover de, tar de ikke klær på seg, kan grisene fly, hvorfor? Og spørsmålet trenger et svar. Da er det godt å ha en bok å vise til, noe kjekt å lese i. Og det er derfor jeg har skrevet flere av bøkene mine. Det var sånne ting ungene lurte på, og det var sånne ting jeg lurte på når jeg var liten. Så med en litt humoristisk vri, så lagde jeg en historie rundt det. Og ungene syns det er veldig kjekt å få lese i de bøkene, og se på bildene, fnise litt, lure litt. Blitt ganske populære. Fra før har jeg gitt ut en bok som heter 24 dager til jul, som var en fortelling om som barnehagene kunne bruke i adventstida, med en historie hver dag. Den var veldig populær hos barnehagene, og jeg tror nesten de fleste barnehagene i landet har den nå. Når jeg lagde den nye her med grisene, så viste det seg at barnehagene de likte den òg veldig godt. Og flere barnehager har òg kjøpt inn den nye boka og koser seg veldig med den. Veldig kjekt med positive tilbakemeldinger. Jeg har alltid likt å skrive, men det er nå først i den senere tida at jeg har turt å få utgitt noe av det jeg har skrevet. Når jeg hadde skrevet manuset til bøkene mine, så var jeg veldig på jakt etter en som kunne tegne de, og la ut en annonse med 'tegner søkes'. Så kom det en gammel nabo av meg, og så sier han at 'jeg vet du ikke har bedt meg om dette, men jeg klarte ikke å dy meg'. Så viste han meg noen tegninger av noen kjempeløgne griser og en and som han hadde tegnet, og det var der det samarbeidet begynte. Sigmund Edland heter han, og bor i samme byggefeltet som meg på Orstad. Han har tegnet til begge disse to. Og jeg planlegger òg å lage en tredje bok om de, og da skal han tegne til den òg. Jeg håper de som leser og kjøper bøkene mine, finner like stor glede i de som jeg har når jeg leser de for mine unger. Og kanskje òg syns de er litt sånn humoristiske og løgne, og ikke klarer å legge de helt fra seg før de er ferdig. Jeg syns i hvert fall de er veldig løgne.